dårlig på resa. Sitter litt kjålig med det, jeg står ikke mer at det er det. Hvor er det bra da? Helt sinnssykt bra, Ingrid. Gitt det. Gitt hun der som har laget låta. Det var jeg som har laget den selv. Det er den låta her, vet du. Jeg skal bli så sinnssykt kjendis med. Jeg lover dere. I dag, vet du, jeg skal utkikke kjent. Så jeg skal gå ut og se. Jeg skal ta så distrabador. Jeg skal ta så deal ut. Se den til alle som vil ha, ikke sant? Alle kommer til å bli helt ville. Skjønner dere? Jeg gleder meg så sinnssykt til å bli kjendis. For det er sunt å være kjendis, ikke sant? Alle sier, å, du blir så opptatt på deg selv, ikke sant? Det er ikke det som er greia med å være kjendis. Det er sunt. Du får trening. Fordi du får sex. Og hva er sex? Det er trening. Må ikke se så negativt på sex. Det er trening. Kjendis! Morra di! Man, madan, retoro, sara. Hei, i dag er en stor dag, guys. Du snakker om, Ali. Du skal bli kjendis. Skjønner du ikke det? I dag er jeg ferdig med CD-en min. Jeg skal kopiere opp, og dele ut til alle kopier opp CD-en. Det kan du glemme, bror, i dag, fordi i dag er dødsdagen til far, og vi skal besøke graven hans. Jeg hadde glemt det. Du har ikke tid til å bli kjendis i dag. Jo, jo! Det går bra, det! Ok, Ali, kjapp deg, det er greit. Ja? Ja. Ok? Ja, fort deg. Hallo, onkel. Hei, Ali. Hvor skal du? Du vet hvilken dag er i dag. Du må gå ikke rundt og tulle. Jeg skal ikke tulle deg, se her. Det er CD-en min. Jeg skal kopiere opp. Jeg skal bli kjendis nå. Hei, du var det. Du har CD, du har. Imam Jemaaten er syk, og mullahen har vondt i halsen. Så jeg skal låne bort bønnrop-CD-en min, slik at de kan kalle folk til bønn senere i dag. Det er juks da, du er gangster, ass. Lager du forekål igjen nå? Det har ikke du noe med. Jo, jeg har det. Jeg har noe med det, vet du hvorfor? For det stinker i hele oppgangen. Forekål, vet du, det er en sånn tradisjonsrett som nordmenn spiser. Ja, vet det. Skjønner du ikke, det stinker fis? Akkurat like vondt som når du lager den der fisken din. Hva jeg spiser eller ikke spiser til middag, det har ikke du noe med. Dette er min leilighet. Jo, jeg har noe med det, for det stinker i hele oppgangen. Jeg bor også i oppgangen. Du vet det. Jeg skal lære deg en liten lefse. Det er nabokjærlighet. Ja. Ikke sant? Nei, vent. Kan du slippe, vennligst slippe døra mi? Hvor? Kjærlighet, det er roser, det er ikke fis. Slipp den døra og hold kjeft. Hei. Halle, skal jeg hjelpe deg litt? Ja, nei, det går fint, jeg skal bare låse opp her. Altså. Takk. Hjelper alltid en dame i nød, vet du. Ok, takk. Vær så god. Jeg har sett deg før. Ja, jeg har sett deg før, ja. Jeg heter Anja, forresten. Jeg vet det. Du vet det? Ja, ja, jeg har kontakter, vet du. Ok, jeg vet. Jeg heter Ali. Therese. Ja. Jeg har tenkt... Eller jeg har ikke tenkt, men... Hilse på deg før. Du, hva tenkte jeg? Jeg har ikke tenkt å hilse på deg før. Hæ? Hæ? Okay. Ok. Det er veldig viktig man ikke gir bort, liksom. Gir bort hele hjernen sin med en gang når man møter noen første gang. Det er viktig. Ja. Jeg skal bli kjendis. Ok. Yes, men jeg skulle gjerne ha snakket med deg lenger aldri, men jeg må nesten legge melken i kjøleskapet, så den ikke blir varm. Jeg skulle gjerne stå der og prate med deg veldig mye lenger, ass. Men jeg må nødt til å kopiere opp CD-en min. Åh, ok. Jeg lager selv. Du lager musikk? Ja. Så nå må du gå og kopiere opp, ikke sant? Så jeg kan komme innom deg etterpå, så du kan få.
Kult. Ok, da ser jeg deg etterpå. Ja. Yes, ok. Takk for hjelpen, Ali. Reza. Adio, du. Skjønner han japanod. Ha det, Ali. Ha det. Ha det. Hallo gutter, jeg skal kopiere. Dritt mange eksemplærer. Hvor mange da? 10 000. Det koster 20 kroner per kopi. 1000. Ok, det blir 20 000 kroner da. 100 da, hvor mange blir 100? Det blir 2000 kroner. Sov du i mattetimen eller? Nei, jeg sang ikke sant. Det er derfor jeg skal bli kjendis nå. Kjenner mer penger enn du klarer å telle noen gang. Ja, kjenner. Ja. Ok, hør da. Ikke sant? Jeg har 200 kroner. Jeg trenger 100 kopier. Jeg får resten på krita. Du kjenner broren min. Kom inn. Kom inn. Ja, ok da, men bare fordi vi kjenner broren din. Ja. Når får vi resten da? I kveld. Ok, i kveld? Ja. Jeg lover deg. Du kødder ikke med meg. Nei, jeg kødder ikke. Mor og far på halsen, jeg lover deg. Ok, få den da. 100 kopier. Ali. Er han ferdig, eller? Ja. Fett. Heng av. Resten i kveld? Ja, kan du slutte å mase om det der nå? Få posen. Si vær så snill. Vær så snill. Hæ? Hørte ikke? Vær så snill, vær så snill, vær så snill. Vær så snill. Ja, fint ut da. Vet du hva? Du har dritt deg ut nå. Ikke sant? Jeg skal bli kjendis. Du kommer til å tape millioner. Fordi jeg kommer ikke til å kjøpe en dritt her. Du har ikke skjønt det, vet du. Du skal slikke på ryggen til dem som går oppover. Sånn at de ikke ramler inn i hodet ditt når de går nedover. Hva er låta di heter for noe? Mora di. Det er kult. Ja. Mora di er så feit, vet du. At du kan bruke trusen henne som fallskjerm. Ja, mora di da. Hun har feit hun også, da. Mora di, hun er så feit at hun svetter majones. Mora di er så feit at hun har sponset Bislett Kebab. Ja, mora di er det jo. Akkurat det du sa er mora di selv. Den satt. Vær så god. Hva er dette? Det er mora di. Sånn. Nei, nei, det er låta mi, mora di. Kan du ikke bare spille hva som helst her? Det er ikke hva som helst her. Det er mora di. Det er en dritbra låt. Det blir en hit. Nei. Jo. Nei. Jo. Vi setter den på, og så tar vi den av hvis den er revet. Den er ikke revet. Den er dritbra. Vet? Det er bra.